Det er tidlig på morgenen. Blått lys for å vekke hjernen litt. Skolen begynner 7:15. Jeg skal sykle sammen med Maren, som er en i klassen som bor ganske nærme. Det er så digg at vi slipper å skrike til hverandre. Ja, vi har en forprøve på torsdag, så jeg tror skoledagen kommer til å handle om det. Jobbe og forberede oss til den. Det er en tolking der du får høre en lydfil, og så skal du bare tolke. Ja, nå er jeg her med Silje og Eline fra tolketjenesten. Hva vil dere si om det å være tolk? To ord. Sabla gøy. Det var ganske fantastisk gøy. Det var veldig bra. Og nå er det snart tegnspråklunsj, og da møtes både første og andre og tredje klasse i kantinen. Og så sitter vi og spiser lunsj sammen og snakker på tegnspråk. Ok, er vi klare? Ja, da har jeg fått en mail. Så da går jeg ned på startmenyen min her. Sånn ser språkloven ut. Og så er det masse PC-er. Vi skal finne oss en. Så her er mye av oppgavene og jobbingen og eksamen er på dette rommet. Nå var skoledagen ferdig, så vi har selvstudie i morgen. Det betyr vi trenger ikke gå på skolen. Det er kjempedeilig. Det er alltid en dag med selvstudie i løpet av en uke. Det er ikke lange dager. Masse egenarbeid. Og tid til da å ha en jobb ved siden av. Ta-da! Tegnspråkstudenter som er i praksis og opplever masse nye inntrykk og utfordringer og møter med mennesker og situasjoner som du aldri har stått i før. Og da er det viktig å ta vare på både den fysiske og den mentale helsen.